ute i åstedet straks. Vi har fått rydda hytta. Vi har hatt en kort opphold i sivilisasjonen for å få litt påfyll av hva sivilisasjonen kan gi. Eller mobilsignal. Mobilsignal og ikke minst skygge. Må bære straks ut igjen, så da ser vi hvordan det går. Tilbake opp på fjellet. Finne basecamp som vi satt igjen for 2 dager siden. Temperaturen har vært jævlig høy. Så vi emigrerte ned til sivilisasjonen. Og nøt mobilsignaler, kald øl og god mat på en campingplass. Da er vi tilbake til fjells. Så får vi se når vi returnerer til sivilisasjonen med tanke på videre temperatur. Så litt sånn som... meter ned. Ja. Storskogsvatnet. Litt av rast. Så har vi 8 kilometer til der vi la fra sakene våre. Er det noen her? Nei, det er ikke. Hør meg. Run! We'll be right back.
dagens middag. Deilig, lettstekt chorizo med potatis. Vi er kulinariske genier. Vi er kulinariske genier, det er helt riktig. Helt riktig.